Da er det advokat Hambro som skal fortsette. Vær så god. Takk. Ærede rett, da er vi på punkt 6 i disposisjonen, og da skal det handle om paragraf 112. Miljøbestemmelsen. Og jeg har et punkt der som heter miljøet i fokus. Og da står jeg i fare for å bli kalt for frirettslig igjen. For da skal jeg prøve å si noe om forskjellen på en bestemmelse som har miljøet i fokus, og en bestemmelse som er mer sett fra innsiden av individet og ut. For der er det en liten forskjell. Når man leser om 112, så ser man at forfattere de lurer på hvordan de skal kategorisere bestemmelsen. Og så sammenligner de den med andre bestemmelser i menneskerettighetskapitlet i kapittel E i grunnloven. Uten at det egentlig kommer så veldig mye ut av sammenligningen. Man kategoriserer første generasjons menneskerettigheter, andre generasjons og tredje generasjons, avhengig av når utviklingen kom på dette som rettigheter. Og det er viktig å få fram at i miljøretten, og spesielt i grunnlovens 112, så er det miljøet som er i fokus. Det er miljøet som er subjektet på mange måter. Mens de andre bestemmelsene, da ingen kan dømme meg uten etter lov, da er fokuset innenfra og ut, mens når vi ser på miljøbestemmelsen, så er fokuset miljøet rundt oss. Og det tror jeg er den beste måten å forklare forskjellen på, men det hindrer likevel ikke at det er en rettighetsbestemmelse. Så til 6.2, første ledd. Der står det, som vi vet, at enhver har rett til et miljø som sikrer helsen og en natur der produksjonsevne og mangfold bevares. Partene er, så vidt jeg forstår, enige om at miljø og klima omfattes av begrepet miljø. Så det går jeg ikke inn på. Vi er enige om at klima også er miljø. Nå skal jeg begynne med å si litt om hvordan vi forstår bestemmelsen. Vi forstår det slik at det er ingen territorielle begrensninger i bestemmelsen eller i grunnloven. Det er ikke slik at det kun er klima i Norge vi skal se hen til. Vi må nødvendigvis se på klima på kloden. Det gir rett og slett lite mening å snakke om klima for de som bor i Norge. Og det forankrer vi i, som vi leste fra i innledningsforedraget, Brundtland-rapporten, eller Our Common Future, der bestemmelsen har sitt, er forankret. Det var det som ga utspringet til den formuleringen vi fikk i paragraf 112. Den er altså internasjonalt forankret, og Our Common Future for øvrig har da et solidaritetsprinsipp i seg. Det er det den handler om på mange måter når den snakker om sustainable development. At fokus må være globalt, det fremgår også av hva som er statens faktiske tiltak, jf. Tredje ledd. Hva er de tiltak staten har iverksatt? Vi hører om CO2-avgift, for eksempel. Tiltakene tar nettopp sikte på å få globale effekter. De tiltakene staten selv innfører viser at det er kloden og klima på kloden som er perspektivet. CO2-avgiften har sikkert redusert utslipp, og det har den gjort for hele verden. Så på tiltakssiden er jo da staten enig at det er det globale perspektivet som er det relevante. Videre mener vi at ordet rett betyr rettighet. Og det kommer følge av ordet i seg selv, ordlyden, som er jo da kanskje det mest vesentlige vi har. Vi vet også, vi kommer til å se i forarbeidene, at Stortinget var helt klar på, allerede fra vedtagelsen av 110b, og de tidlige forslagene til en miljøbestemmelse som ikke ble vedtatt, at de ville ikke ha en fanebestemmelse.
Og det var grunnen til at de første forslagene ikke ble vedtatt. En fanebestemmelse som bare ikke er forpliktende, det ville man ikke ha. Så noen fanebestemmelse er det ikke. Er det da en formålsbestemmelse og bare det? Det ville være i så fall enkelt å formulere en formålsparagraf uten en rettighetsformulering. Og det har vi jo mange eksempler på i den vanlige formelle lovgivningen, for eksempel i forurensningsloven. Det er altså heller ikke en ren formålsbestemmelse. I innledningen til advokat Seierstedt så ble ordet grunnsetning introdusert. Det er da kanskje noe annet enn en fanebestemmelse, og noe annet enn en formålsbestemmelse, og noe annet enn en rettighetsbestemmelse. Men det gir altså etter min mening en liten veiledning å innføre nok en kategori. Det følger av ordlyden at vi snakker om en rettighetsbestemmelse. Bare en grunnsetning, det gir veldig lite veiledning. Vi mener videre at bestemmelsen i første ledd innebærer en plikt til å avstå fra tiltak som er direkte i motstrid med retten da til et miljø som sikrer helsen og så videre. Første ledd inneholder også en unnlatelsesplikt eller en avståelsesplikt, en negativ plikt. Og at det er en negativ plikt er også da grunnen til at det medfører en grense. En skranke som mange andre grunnlovsbestemmelser. Grunnlovens skranker. Et eksempel kan tydeliggjøre hva vi mener med en grense. Jeg har brukt dette eksempelet før, men jeg bruker det igjen. Hvis vi tenker oss at staten ga noen tillatelse til å sprenge Jotunheimen fordi grus skulle bli så mye verdt, eller var blitt så mye verdt, da ville det være langt utenfor grensen. Det ville være ekstremt inngripende, irreversibelt og ha umiddelbare konsekvenser. Gjelder det en grense da? De fleste ville være enige med meg at det gjør det. Da hadde vi ikke måttet kjempe sånn for at i det hele tatt finnes en grense. Og hvis et eller annet tiltak var lite inngripende og hadde få konsekvenser, så ville tilsvarende, de fleste være enige med meg, at da ville det være lovlig. Og et eller annet sted mellom ytterkantene ligger det da en grense. Og det er der vi mener at naturvitenskapelige fakta må være med og trekke den grensen. Vi mener videre at det er ingen motsetning mellom å ha en avståelsesplikt etter første ledd og en tiltaksplikt etter tredje ledd. Det er altså ikke et enten eller, og hvorfor skulle det egentlig være det? Derimot er det slik at tiltak etter tredje ledd kan fullt ut kompensere, slik at grensen etter første ledd ikke brytes. Vi kunne tenke oss at det fantes teknologi for karbonfangst og lagring, eller det som heter BECCS, som Vitne Samset redegjorde for, gravende kull, eller global engineering, som han også snakket om. Da ville grensen bli trukket helt annerledes, og kanskje ikke komme i spill, for å kalle det det. Men slike tiltak finnes ikke. Denne grensen kan ikke fastsettes teoretisk en gang for alle, og den må altså fastsettes i subsumsjonen i rettsanvendelsen, og det er det Stortinget har lagt opp til.
Jeg vil også peke på at annet ledd i 112 har betydning for tolkningen av første ledd. I annet ledd så står det jo at borgerne har rett til kunnskap om naturmiljøets tilstand og om virkningene av planlagte og iverksatte inngrep i naturen, slik at de kan ivareta den rett de har etter foregående ledd. Den rett de har etter foregående ledd. Det gir jo ikke noe, altså det peker jo direkte på at de har en rett de skal kunne håndheve. Og annet ledd er altså en påbudsbestemmelse. De har rett til kunnskap. Så er jeg tilbake til annet punktum i første ledd. Naturens ressurser skal disponeres ut fra en langsiktig og allsidig betraktning som ivaretar denne rett også for etterslekten. Det er kulepunktet mitt om en påbudsbestemmelse. Og slik vi forstår bestemmelsen, så utdyper den og forklarer hva innholdet i første punktum er. Det kan også diskuteres om det kan utledes handleplikter eller unnlatelsesplikter direkte av annet punktum, men det tror jeg ikke er nødvendig å gå inn på i denne saken. Jeg vil også peke på uttrykket allsidig betraktning i annet punktum. Det betyr samlet vurdering. I tilsvaret, og så vidt også i innledningsforedraget til advokat Seierstedt, så har vi fått høre at de argumentene vi trekker fram, de skal slett ikke vurderes samlet. Det kan i høyden være snakk om å vurdere dem en og en. Og skulle det være et lovbrudd, så må jo da den enkelte i seg selv overstige grensen. Etter vår mening så er det da denne en og en vurderingen som krever en nærmere begrunnelse. At det skal foregå en samlet vurdering, det mener vi følger av uttrykket allsidig betraktning. Det er også en slik forståelse som harmonerer best med vanlige miljørettslige prinsipper, så slik de anvendes i forvaltningen, og et prinsipp i miljørettsreguleringen er da prinsippet om samlet belastning. Som for eksempel forvaltningsplanene for Barentshavet går ut på, nettopp å finne ut hva som er naturens tålegrense i forhold til en samlet belastning. Vi hørte vitne Samset i går fortelle litt om forskningsprosjektet Arven etter Nansen. Der skulle det gjøres over mange år forskning på natur og klima. Og hele poenget for å forske på økosystemet var å finne ut av den samlede belastningen. Han siterte fra forskningsprosjektet, og det fremgikk da at man lurte for eksempel på hva tilleggsbelastning fra petroleumsaktivitet og annen aktivitet kunne medføre for økologien i iskanten og videre inn under den. Så slik vi ser det, så følger det av uttrykket allsidig betraktning at argumentene våre, altså veiskilleargumentet, vi står her ved et veiskille, miljøkonsekvenser, altså sårbarhetsargumentet, betydningen av utslipp, de nasjonale utslipp, ca. 5% fikk vi høre fra vitnene, og de eksporterte ca. 95% av de utslippene som stammer fra petroleumen. De skal vurderes samlet. Jeg vil også knytte noen ord til uttrykket etterslekten. Også det stammer fra Our Common Future.
Poenget med den er at det må gjøres svært langsiktige vurderinger. Det er egentlig ikke da barna våre som er født som skal hensyntas, det er de som kommer etter dem igjen. Altså da etter 2100 og videre. Ord etterslekten er et sterkt uttrykk for et førevareprinsipp og et forsiktighetsprinsipp. Vi mener videre at tema tvilsrisiko må forankres her. Hensynet til etterslekten kan kun ivaretas dersom tvilen kommer miljøet til gode. Et lite punkt til jeg har muligens sagt allerede om annet ledd. Borgerne har rett til kunnskap, altså hvis det kun var en informasjonsrett som ikke skulle brukes til noe, så hadde det også vært meget enkelt å formulere annerledes. Da skal vi er vi på punkt 6.3. Forarbeider. Det er jo da det vi har av forarbeider, er da dette menneskerettighetsutvalgets rapport. Og så har vi selvfølgelig stortingsforarbeider. Før jeg går nærmere inn på menneskerettighetsutvalget, som jeg har tenkt å behandle først, så vil jeg bare henvise til en høyesterettsdom fra 2015 som aktivt bruker dette forarbeidet i fortolkningen av en annen av de bestemmelsene som ble justert ved grunnlovsrevisjonen. Det er en straffedom, så det er ikke så veldig relevant å gå inn på den, men av og til så har man jo diskusjoner om betydningen av grunnlovsforarbeider. Og det er klart at veldig gamle forarbeider, eller i tilfelle der vi ikke har noen forarbeider, så kan det være et tema, men her har vi forarbeider som er ferske, som foreligger for Stortinget, og vi må anta at Stortinget regner med at de vil bli brukt. Og det har da også Høyesterett gjort. Da skal vi gå litt nærmere inn i menneskerettighetsutvalgets arbeid. Dok 16 for 2011-2012. Da må vi til første juridiske utdrag. Side 127. Det står 135, tror jeg, i din disposisjon. Men det begynner, dokumentet begynner på side 127, ja. Bare så vi ser hva det er. Dokument 16 for 2011-2012, rapport til Stortingets presidentskap fra Menneskerettighetsutvalget om menneskerettigheter i grunnloven, rapport avgitt av 19. desember 2011. Så går vi til side 135. Der kan vi se hvem som satt i dette utvalget. Det var et blandet utvalg. Inge Lønning var leder. Carl I. Hagen, Paul Lorentzen, Jan Helgesen, Janne Matlari, Hilde Indreberg, Kari Norheim Larsen og sekretariatet Bendikte Høgeberg, som nå er professor i statsrett, og Mari Mæland. Mandatet finner vi på side 141. Utvalgets mandat under punkt 2.2. Utvalget ble gitt følgende mandat. Stortingets presidentskap oppnevner et utvalg som skal utrede og fremme forslag
til en begrenset revisjon av grunnloven med det mål å styrke menneskerettighetenes stilling i nasjonal rett ved å gi sentrale menneskerettigheter grunnlovsrang. Så går jeg til side 195. Der drøftes dagens rettstilstand for så vidt gjelder 110b, altså miljøbestemmelsen. Grunnloven 110b lyder, jeg leser den ikke, den har den gamle språkformen, for øvrig er første ledd og annet ledd likt, og tredje ledd er jo da en mildere formulering som retten er kjent med. Bestemmelsen kom inn i grunnloven i 1992 og kan ses som et resultat av anbefalinger fra FN gjennom Verdenskommisjonen for miljø og utvikling, se innstilling Stortinget nummer 161-63-91-92, side 3 følgende. Det er lite tvilsomt at denne bestemmelsen fra Stortingets side var ment å være rettslig forpliktende bestemmelse og ikke bare en programerklæring. I innstilling Stortinget nummer 163-91-92 sies det generelt side 5 punkt 1 at rettslig vil en grunnlovsfesting innebære at grunnlovsbestemmelsen vil gå foran ordinær lovgivning hvis de strider mot hverandre. Altså en skranke. Så helt frirettslig var jeg ikke når jeg sa at den har vært, hatt en rett, vært en skranke hele tiden. Komiteen viser til at grunnsetningen i grunnlovets første og annet ledd vil ha en rettslig betydning på flere måter, så går det gjennom flere måter, og mot slutten av avsnittet, grunnsetningen vil også legge bånd på forvaltningen ved å være retningsgivende når et forvaltningsorgan utøver myndighet etter fritt, eller fritt skjønn. Grunnsetningene vil også være de som skal anvendes når det gjelder miljøproblemer som lovgiverne ikke har tatt stilling til. Og det er et da sitat fra 110b forarbeidningen. Jeg hopper den et to avsnitt. Stortinget la også til grunn at private borgere eller organisasjoner i gitte tilfelle kan fremme sine miljørettigheter etter paragraf 110b for domstolene. Annen spalte, tredje eller annet hele avsnitt. Det må trolig legges til grunn at Stortinget under sin behandling av grunnlovens 110b anså beskyttelse av miljøet som en menneskerettighet. Det fremgår blant annet av henvisningen til Stockholmserklæringen og forslaget fra Verdenskommisjonen for miljø og utvikling at bestemmelsen har menneskerettslig karakter. Verdenskommisjonen bruker begrepet menneskerettighet om sine forslag, og det var det jeg leste for i innledningen første dag. Under grunnleggende menneskerettigheter i punkt 1 heter det «Alle mennesker har en grunnleggende rett til et miljø som er tilstrekkelig for helse og trivsel, mens det under samme punkt 2 samme sted heter «Statene skal bevare og bruke miljø- og naturressursene til beste for nålevende og fremtidige generasjoner». Disse foreslåtte prinsipper er i hovedtrekk blitt innholdet i grunnlovens 110b første ledd. Det er for øvrig understreket i utenriks- og konstitusjonskomiteens innstilling at rett til en viss miljøkvalitet er en grunnleggende menneskerettighet. Miljøbestemmelsen tar sikte på å verne både fremtidige generasjoners og individets livskvalitet og helse. Det er ikke uvanlig at menneskerettighetsbestemmelser som er ment å sikre den enkelte, også har et sentralt fellesskapsformål. Ytringsfriheten er for eksempel ment å sikre både individuell utfoldelse og demokratiets eksistens, jamfør også grunnlovens 102. ledd. At miljøbestemmelsen i paragraf 110b sikrer menneskehetens eksistens som sådan, kan således ikke være avgjørende for om en rett til et sunt miljø kan utgjøre en menneskerettighet. Man ser jo litt spor av dette jeg prøvde å si noe om innledningsvis, at fokus er litt annerledes enn for andre førstegenerasjons menneskerettigheter. Det er miljøet som er i fokus. Og så går jeg over til neste side, side 169, første hele avsnitt i første spalte. Når bestemmelsen ikke kan ses og ha et større betydning i praksis, kan dette skyldes flere forhold. Praksis omkring grunnlovens paragraf 110b har vært analysert i en artikkel av Ole Christian Faukal. Han konkluderer slik. 110b gir rettigheter til enhver. Funnet overfor viser at
private parter, inklusive representanter for disse, som miljøorganisasjoner og advokater, verken anser 110b som noe viktig rettsgrunnlag eller som noe sentralt rettslig eller politisk argument. Det forhold at bestemmelsen ikke trekkes fram av høringsinstanser er spesielt bemerkelsesverdig. Og Faukal hadde da gjort en empirisk juridisk undersøkelse, noe som ikke man ser så mye av. Han hadde rett og slett tellet seg gjennom både dommer og utredninger og kommet til at bestemmelsen var mye mer sovende enn det man hadde tenkt da den ble vedtatt. Og så går jeg ned til det, hopper over et avsnitt. Det kan ikke utelukkes at utformingen av grunnlovens paragraf 110b tredje ledd kan være en medvirkende årsak til bestemmelsens begrensede betydning i praksis. At statens myndigheter giver nærmere bestemmelser til å gjennomføre disse grunnsetninger kan tenkes påberop som grunnlag for anførsler om betydelig skjønnsmessig frihet for myndighetene når lovgivning skal utformes. En slik argumentasjon harmonerer imidlertid dårlig med bestemmelsens menneskerettslige utgangspunkt og uttalsene i forarbeidene om at grunnlovsbestemmelsen skal være forpliktende for blant annet Stortinget og i tilfelle motstrid gå foran annen lovgivning. Dette er da drøftelsen menneskerettighetsutvalget gjør før de tar stilling til om de bør endre 110b. Så sier de i paragraf 43, eller punkt 43, noe om internasjonalt menneskerettighetsvern. Jeg leser siste setning. EMD har for eksempel valgt å avsi flere dommer, hvor den har funnet myndighetenes passivitet overfor forurensning, støy og andre miljøproblemer, har representert krenkelser av EMK. Og det er så langt de fant at dommer etter EMK gikk, men handler vel om å forankre dette menneskerettslige. Det er vel derfor de går inn på det. Andre lands konstitusjoner, det hopper jeg over, og så går jeg til 40.5, utvalgets vurdering. For utvalget er spørsmålet om retten til et sunt miljø bør styrkes i grunnloven, og eventuelt hvordan dette kan gjøres. Bakgrunnen for spørsmålet er at menneskeheten står overfor store miljøutfordringer i fremtiden, både globalt og nasjonalt. Noen av disse miljøproblemene er åpenbart menneskeskapte. For andre miljøutfordringer, som for eksempel klimaendringer, er det i noen grad uenighet knyttet til hvor mye av disse problemene som skyldes menneskelig aktivitet. Her må jeg bare minne om når dette er skrevet. Dette er jo da før for eksempel FNs klimapanels femte hovedrapport. Og jeg tror nok, i hvert fall har vi hørt mindre fra klimafundamentalistene etter den. Det er vel på en måte bevist at det er menneskeskapt. Det er imidlertid ikke tvilsomt at miljøutfordringer kan lede til alvorlige problemer som ørkenspredning, ekstremvær, etc. Det er problemer som igjen vil kunne lede til utryddelse av arter, vann- og matmangel, folkevandringer, spredning av epidemier, etc. bruker de. Altså, utvalget har globale perspektiver her. Det er på denne bakgrunn det må reise spørsmål om ikke retten til et sunt miljø er minst like viktig for individets eksistens og livsutfoldelse som de øvrige menneskerettigheter som naturlig hører hjemme i grunnloven, og om ikke dette grunnlovsvernet bør skjerpes ytterligere. Etter utvalgets oppfatning har grunnlovens 110b første ledd fått en tilfredsstillende utforming. De vurderer altså den og rettighetsformuleringen der også. Den er i overensstemmelse med Verdenskommisjonens anbefalinger om rettslige prinsipper for miljøvern og bærekraftige utviklinger. Bestemmelsen er fra Stortingets side ment å representere en rettslig skranke for myndighetene, samtidig som den har et menneskerettslig utgangspunkt. Så går jeg til siste avsnitt på den siden. Der sies det noe om tredje ledd. Utvalget har imidlertid overveit om tredje ledd bør få en mer hensiktsmessig utfordring, først og fremst for å tydeliggjøre plikten for myndighetene til å etterleve prinsippene i første ledd om å iverksette adekvate og nødvendige tiltak for å sikre miljøet. Den er litt forvirrende. Ja, det jeg vil fremheve da, er at ja, de prøver å lage et bånd mellom første og annet ledd,
og de sier at tiltakene må være adekvate. Og så neste side, annet hele avsnitt, første spalte. Et alternativ vil være å oppheve tredje ledd uten å erstatte den med noen ny formulering. Altså for ikke å ha denne forvirringen da, mellom første og tredje ledd, som Faukal påviste at kanskje var en mulig årsak til at 110b ikke hadde fått mer liv. Det gjør det ikke. Det er jo litt rart å ta bort en plikt til å iverksette tiltak. Men altså det er oppe, og bare la den stå alene. I stedet så endrer de til at tredje ledd blir en skalbestemmelse, eller foreslår endrer da. Vil anbefale at tredje ledd erstattes med en formulering om at statens myndigheter har plikt til å iverksette tiltak. Hoppe litt. Dette vil tydeliggjøre at myndighetene har en aktiv plikt til å ivareta miljøet gjennom ulike former for tiltak. Det vil være stort rom for politisk skjønn med hensyn til hvilke tiltak som skal iverksettes på hvilket tidspunkt. Det fremgår imidlertid av forarbeidene at noe av hovedformålet med dagens grunnlovsbestemmelse var å knytte rettsvirkninger til de fundamentale miljøprinsipper som i sin tid var formulert av Brundtland-kommisjonen. Denne forutsetningen ble også gjentatt under Stortingets forhandlinger. I overensstemmelse med dette og praksis fra ND kan myndighetene ikke være passive vitner til større miljøødeleggelser, men må iverksette tiltak. Skal vi se. De fremhever jo da at den vil gå foran ordinær lovgivning, altså være en skranke. Hvis den går foran ordinær lovgivning, så kan den jo også gå foran et forvaltningsvedtak. De fremhever at det er en menneskerettighet. Og dermed faller den innenfor mandatet og plasseres i kapittel E om menneskerettigheter i grunnloven. De trekker fram det globale problemer som begrunnelsen. Og det skulle i hvert fall tilsi at i forhold til klimaproblemer så er ikke problemstillingen, miljøproblemene, avgrenset av det norske territoriet. De vurderer og de påpeker at tredje ledd kan ha svekket bestemmelsen i forhold til hvordan den var ment, og vurderer derfor å fjerne tredje ledd helt. Men det kan jo da forstås som svekkelse av en plikt, så det gjør de ikke. Da får vi gå til forarbeidene eller stortingsdokumentene. Det ligger jo da kronologisk her på side 199. Grunnlovsforslag 31, 2011-2012, grunnlovsforslag fra Per Christian Foss, Martin Kolberg, Marit Nyberg, Jette Kristensen, Hallgeir Langeland, Per Olaf Lundeteigen, Geir Jørgen Bekkevold og Trine Skei Grande. Og så ser vi av ingressen, dette er da et forslag om grunnlovsfesting av økonomiske, sosiale og kulturelle menneskerettigheter. Det ble fremmet to forskjellige grunnlovsforslag basert på utvalgets arbeid, en om økonomisk, sosiale og kulturelle rettigheter, og en som omfattet førstegenerasjonsrettighetene. Jeg vil bare fremheve av, det drøfter ikke noe spesielt om 110b her, og de drøfter heller ikke hvorfor de plasserer den her. Hvis vi går til, og i og med at ikke de her drøfter 110 eller 112 da, spesielt, så er det ikke så, da blir det litt sånn tilfeldig hva man synes er relevant. Dette er generelle drøftelser, slik det ofte er i Stortinget. Jeg tar med et avsnitt fra side 201, et stykke ned i annen spalte, nest siste avsnitt. Der står det, noen av grunnlovens bestemmelser bør også inneholde rettigheter som har et kjerneinnhold som kan prøves rettslig, selv om bestemmelsens betydning først og fremst vil være verdimessig og politisk.
Så de har klart for seg at det er en bestemmelse, en og samme bestemmelse kan ha flere funksjoner. Og så går de inn i hver enkelt bestemmelse, og noe om 112 kommer da på side 203. Menneskerettighetsutvalget har foreslått en ny 112 i grunnloven om retten til et sunt miljø. Bestemmelsen er en videreføring av grunnlovens paragraf 110b. Og så siterer de uten å legge til noe hva vi nettopp egentlig har sett på. Så står det nederst, forslagstillerne fremmer menneskerettighetsutvalgets forslag til paragraf 112, nytt tredje ledd. På side 204 kommer forslaget som omfatter flere bestemmelser. Da. På denne bakgrunn fremmes følgende forslag. Så går vi til side 209. Annen spalte der, alternativ B, bokmål og nynorsk. Alternativ A var bare 1814 språk, men i samme innhold. Og der ser vi da den bestemmelsen som etter hvert blir vedtatt, som er den samme som utvalget foreslo. Og dette dokumentet er da 28. september 2012, det fremgår på side 211. Så vi bare fortsetter med disse stortingsdokumentene. Innstilling 169 til Stortinget, begynner på side 212. Innstilling til Stortinget fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen. Innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om rapport til Stortingets presidentskap fra Menneskerettighetsutvalget om menneskerettigheter i grunnloven. I denne innstillingen så behandles alle av utvalgets forslag samlet. Så går jeg til punkt 1.6. Der er det en sekvens som heter «Bør menneskerettigheter grunnlovsfestet?». Side 217, annen spalte, annet avsnitt. Etter utvalgets oppfatning vil grunnlovfesting av de sentrale menneskerettighetene ikke lede til det som ofte omtales som rettsliggjøring av samfunnet. Menneskerettighetenes funksjon er først og fremst ivaretakelse av den enkeltes frihet, likhet og menneskeverd, jamfør fortalen til verdenserklæringen om menneskerettigheter fra 1948. Ved utarbeidelsen av konkrete forslag til hvordan menneskerettighetsvernet bør styrkes i grunnloven, har utvalget tatt utgangspunkt i mandatets forutsetning om at det er de sentrale menneskerettighetene eller de allmenngyldige prinsipper som skal løftes inn i grunnloven. Ved identifisering av de sentrale menneskerettighetene har utvalget tatt flere hensyn i betraktning. Og vi vet jo da at miljøbestemmelsen ble tatt med i den kategorien. Det er ikke noen reservasjoner her. Så går jeg til punkt 1.6.1 på neste side. Utvalgets syn på hvilke rettigheter som er det sentrale. Utvalgets flertall, alle unntatt Carl I. Hagen, har vurdert det slik at rettighetene i grunnloven i størst mulig grad bør gjenspeile og søke realisere individets frihet, likhet og menneskeverd, slik dette har kommet til uttrykk i fortalen til verdenserklæringen og i EMK. Vi vet jo da at det eneste parti som stemte mot 112 var FRP. Det gjaldt flere bestemmelser. Annen spalte, siste avsnitt før en oppramsing. Utvalgets flertall har etter dette kommet frem til at det grunnleggende menneskerettighetsprinsipper som bør vurderes nærmere med tanke på revidering og supplering av dagens grunnlovsbestemmelser, er de følgende. Rettighetene presenteres i den rekkefølge som følger av utvalgets forslag til paragrafnummer, men rekkefølgen sier ingenting om hvor viktig eller sentral rettigheten er. Det vil avhenge av den konkrete konteksten som rettigheten inngår i. Og så kommer det da en oppramsing av det de vil gå videre med, og der kommer retten til et sunt miljø øverst på side 219 som det fjerde strekpunktet. I annen spalte på side 219 er det et avsnitt som heter «Begrensning av menneskerettigheter». Det ble faktisk foreslått fra utvalget å lage en generell begrensningshjemmel, slik at man kunne på en måte innskrenke den enkelte bestemmelse hvis det skulle bli behov for det nærmest. Det ble da ikke vedtatt. På side 220 der har vi et punkt 1.6.4 om domstolenes prøvingsrett.
Det er på det rene at domstolene kan prøve både om forvaltningens beslutninger er i overensstemmelse med norsk lovgivning, og om lovgivning og forvaltningsvedtak er i overensstemmelse med grunnloven. Dette innebærer på den ene side at forvaltningens forskrifter kan bli satt til side, og at forvaltningens enkeltvedtak kan bli ansett som ugyldige dersom de er truffet i strid med menneskerettigheter i lov eller grunnlov. På den andre side kan domstolene sette til side ordinær lovgivning dersom denne strider mot grunnloven eller menneskerettighetsloven. Så de har da klart for seg hva de gjør. Og det går igjen mange steder utover, og det var derfor jeg kalte det å binde seg til masten. De vet hva de gjør. Punkt 1.8 på side 2.2.1, sentrale menneskerettigheter. I dokument 16, del romertall 4, foreslår utvalget grunnlovfesting av en rekke sentrale menneskerettigheter. Og da kommer retten til et sunt miljø på side 2.2.7. Det står er gjentagende tekst, så jeg leser den ikke. Så på side 229 så ser vi at de deler opp dette i to forskjellige lovforslag. Forslag om grunnlovfesting av sivile og politiske rettigheter, det blir da Dok. 12.30. Og så i høyre spalte forslag om grunnlovfesting av økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter. Og der kommer paragraf 112, retten til et sunt miljø, uten at vi ser noe om hvorfor de legger den der. Det vet jeg rett og slett ikke. På side 230, komiteens tilrådning. Komiteen har for øvrig ingen merknader, viser til dokumentet og rår Stortinget til å gjøre slik vedtak. Dokument 16, rapport fra Menneskerettighetsutvalget om menneskerettigheter i grunnloven, vedlegges protokollen. Den er med. Så er det da en debatt om grunnlovsforslag i Stortinget 18. mars 2013. Det er i juridisk utdrag på side 232, det er neste side. Dette er ikke den debatten som leder til votering. Dette er en mer generell debatt om hvordan de skal behandle lovforslaget. 18. mars, debatt om grunnlovsforslag og menneskerettigheter og innstilling fra kontroll- og institusjonskomiteen om rapport til Stortingets presidentskap fra menneskerettighetsutvalget om menneskerettigheter i grunnloven. Mandag 18. mars 2013 klokka 12. Her ser vi at disse to forskjellige lovforslagene ikke er splittet opp. Her drøftes det under ett. Sak nummer 1, debatt om grunnlovsforslag og menneskerettigheter. Innstilling fra kontroll- og konstitusjonskomiteen om rapport til Stortingets presidentskap fra menneskerettighetsutvalget, Dok. 16. Det er det som drøftes. Det er Per Christian Foss som har ordet først her. Annet avsnitt under hans tale. La meg understreke at selv om det er omtalt i mandatet til utvalget, som vi har sett på, at dette i anledning grunnlovens 200-årsjubileum i 2014, er det i mandatet veldig tydelig at det er det å styrke menneskerettighetens stilling i grunnloven som er den avgjørende bakgrunnen for oppnevnelsen av utvalget. Så går jeg til side 233, første spalte midt på. Jeg minner om at Lønning-utvalget jobbet i nesten 2 år, basert på betydelig politisk og faglig juridisk innsikt. Sjelden har vi vel sett en forberedelse av grunnlovsforslag som har vært mer omfattende og mer grundig, faglig og politisk enn denne prosessen. Det er det han mener. Her er ikke 110 spesielt fremme, og igjen blir det da litt sånn... Holdt på å si tilfeldig. Det er jo ikke tilfeldig, men det blir litt likt og ulikt man kan trekke fram. Jeg tar med noe, delvis for å vise at det er ingen som direkte går imot 112 her. Og litt om hva de har for seg når de behandler dette. Martin Kolberg, side 234, annen spalte. Et avsnitt ganske nedenfor midten som begynner med hensikten. Hensikten med grunnlovsendring må være å sikre våre barnebarn og barnebarns barn de samme grunnleggende rettigheter som vi nyter godt av i det norske samfunnet i dag. Dette er det overordnede perspektivet for de endringene som Arbeiderpartiet har gått inn for. Da går jeg til side 250.
Der har vi innstilling 187 S. Vi er i år 2013-2014, innstilling til Stortinget fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og her er det splittet opp igjen i disse to forskjellige forslagene til bestemmelser. Innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om grunnlovsforslag fra P. Christian Foss, ja, jeg leser ikke navnene, om økonomiske, sosiale og kulturelle menneskerettigheter med unntak av romertall sånn og sånn. Det var også en del grunnlovsforslag som kom, som ikke direkte kom fra utvalget. Punkt 2.1 på side 251, bakgrunn for forslagene. Komiteen viser til at forslagstillerne fremmer forslag om grunnlovfesting av økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter på bakgrunn av forslaget i Dok. 16. Det er den som er med hele tiden. Forslagstillerne uttaler at forslaget fremmes for Stortinget for å gi Stortinget bredest mulig grunnlag for behandlingen i denne stortingsperioden. Så går jeg til side 257. Der finner vi 112. Her er vi da et flertall som snakker i annen spalte. FRP var som da kjent på mindretallssiden. Flertallet mener det er behov for å tydeliggjøre plikten for myndighetene til å etterleve prinsippen i første ledd om å iverksette adekvate og nødvendige tiltak for å sikre miljøet. Forslaget som innstilles under om å lese som en aktiv plikt for myndighetene til å iverksette tiltak for å ivareta miljøet. Hvilke tiltak blir opp til et hvert storting å vedta? På dette grunnlag innstiller flertallet på at nåværende paragraf 112 flyttes til nytt kapittel F, heter da, og får nytt paragrafnummer. Ja, F, det var da 112, var om vedtagelsen av grunnlovsbestemmelser. Det var det som stod der før. Nåværende 110b blir ny paragraf 112 i nytt kapittel E, og ordlyden i tredje ledd endres. Så går jeg nederste avsnitt på denne spalten. Komiteens medlemmer fra Høyre viser til at bestemmelsen om rett til et sunt miljø allerede finnes i grunnloven, og at utvidelsen er så marginal at disse medlemmer kan bifalle forslaget til ny paragraf 112. Gjeldende grunnlovsbestemmelse er ment å være en rettighetsbestemmelse, og etter endringen i tredje ledd vil dette etter disse medlemmers syn fremstå klarere. Så går jeg til debatten på Stortinget, som var 13. mai 2014. Det begynner på juridisk utdrag, side 272. Møte tirsdag den 13. mai 2014 klokka 10, president Olemic Thommessen, dagsorden. Da har vi dagsorden sak nummer 1, innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen, og da hopper jeg litt om grunnlovsfesting av sivile og politiske menneskerettigheter. Og på dagsorden sak 2, innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om grunnlovsforslag fra om de da økonomiske, sosiale og kulturelle menneskerettighetene, dokument 1231. Det er da vår sak. Men så ser vi på side 272 at først behandles da sak nummer 1, og så kommer sak nummer 2 i venstre spalte, cirka midt på. Det er vår sak. Så begynner presidenten og sier noe om at hvor mye man skal få snakke. Først så tar de sak 1. Og så er det da en sak, ordfører for saken, Michael Tetzschner, på side 278. Der begynner vår sak. Han sier lite spesielt om 110b. Den er lite fremme, 110b-112. Den er ikke fremme her i det hele tatt. Så på side 280, der kommer juristen og advokaten Tetzschner fram, midt på første spalte,
Under tiden blandes de egentlige rettsnormer med de uegentlige. For eksempel i forslaget til 110-serien, som for øvrig får nye paragrafnummer etter revisjonen i dag. Der har vi paragraf 110 og 110a som ikke gir rettigheter, i motsetning til 110b som vil kunne påberopes som en konkret rettighetsbestemmelse for den enkelte. Litt mer fra Tetzschner på side 281, første spalte. Hvis, begynner det med, nesten øverst, hvis vi grunnlovfester og velger å ta direkte sentrale begreper fra konvensjonsretten inn i grunnloven, vil den nasjonale skjønnsmargin, når det blir stilt på spissen, ikke bli disponert av Stortinget, men av domstolene, forteller han da til Stortinget. Og så kommer det to avsnitt lenger ned. Jeg vil så gå inn litt på de enkelte forslagene. Så er det stat- og kirkeforlike og så videre, og ikke noe spesielt om 110 eller 112. Så er det da replikkordskifte. Tetzschner, skal vi se, da begynner med en som heter Jette Christensen fra Arbeiderpartiet. Jeg opplever at Høyre begrunner sitt ståsett når det kommer til de økonomiske, sosiale og kulturelle rettighetene på to forskjellige... Hvilke sider er du på? Unnskyld, 282. Ja. Der er det venstre spalte, begynner med Jette Christensen, Arbeiderpartiet. Ja. Jeg opplever at Høyre begrunner sitt ståsted når det kommer til de økonomiske, sosiale og kulturelle rettighetene på to forskjellige måter. På den ene siden hører man argumentasjon om at disse bestemmelsene nærmest ikke betyr noe. Ord som Disney-bestemmelser og slagg har blitt brukt fra Høyre for å beskrive disse. På den andre siden mener de at de binder opp for mye ressurser for fremtiden. Begge begrunnelsene har blitt avvist av lønningutvalget. Så kommer Tetzschner igjen. Neste spalte, da går jeg tilbake til det andre avsnitt, da går jeg tilbake til mitt første innlegg, hvis representanten lyttet, hvor jeg nettopp la vekt på hva som er god lovteknikk. Og det er dårlig lovteknikk å blande inn i samme lov, til og med samme paragrafserie, rettighetsbestemmelse hvor noen må leses som gode ønsker, mens andre faktisk i grunnlag for å gå til søksmål mot staten. Og retten vil huske at han nettopp sondret mellom 110 og 110a på den ene siden, og 110b som noe som ga grunnlag for å gå til søksmål mot staten. Det har jeg nylig lest. Og vi skal jo ikke ha en grunnlov som er slik at man må leie inn en jurist, for å fortelle hvilke rettigheter som er reelle og hvilke som ikke er det. Nei. Fortsetter litt med Tetzschner lenger ned. Jeg er fristet til å spørre hva som egentlig var spørsmålet, men hvis man tolker det i beste mening, skal jeg forklare hvorfor vi på to områder, har gått inn på de økonomiske, sosiale og kulturelle rettighetene. Det gjelder barns rettigheter, og det gjelder rett til utdanning. Så der følger han ikke den oppdelingen i to lovforslag. Der kaller han de økonomiske, sosiale, kulturelle rettighetene, barns rettigheter og rett til utdanning. Det skal de stemme for. 110b vet vi at Høyre stemte for. De debatterte i over 6 timer denne dagen. Nå hopper jeg til side 310. Og Tetzschner, han var jo saksordfører, så han var mye fremme. Jeg leser nederst på side 310 annen spalte, eller peker på det. Der begynner Tetzschner igjen. Går til neste spalte, ganske langt ned i spalten, siden representanten Karin Andersen var inne på, og siterte Carsten Smith. Han hadde da vært i møte på Stortinget og diskutert grunnlovsendringene. Tenkte jeg å henlede oppmerksomheten på Carsten Smiths etterlatte manus under høringen. Han sier, ved innskriving i grunnloven griper menneskerettigheter ikke bare inn i forhold mellom borger og stat, men griper også, som dissensen tydeliggjør, inn i maktfordelingen mellom våre statsorganer. Retter med høyere status øker domstolsmakten, for domstolene skal tolke og anvende de høyere regler som går foran alle andre. Så er det Tetzschner igjen, så har han en kritisk innvending når det gjelder
når det hos lønningsutvalget heter at vi synliggjør bare, vi bare løfter inn bestemmelsene. Carsten Smith mener at man gjør noe mer enn å bare løfte dem inn i grunnloven. Carsten Smith sier da, med referanse til utvalget, at forslaget bare løfter de sentrale rettighetene som allerede følger av menneskerettighetsloven inn i grunnloven. Men grunnlovfestning er nå likevel en klar maktforskyvning, om ikke ved rettighetenes kvantitet, så fordi domstolsmakten øker i kraft av rettighetenes kvalitet. Videre sier han, altså Smith, den videre vurdering gjelder så begrunnelsen for en slik større makt til domstolene. Domstolsmakten finner her sin begrunnelse som uavhengig motmakt, men hva skal denne motmakten, hva er denne motmakt, hva er det motmakt til? Hva vil jeg med dette egentlig? Jeg vil bare ha fram at de visste hva de gjorde. Så går jeg til andre spalte, der er det et avsnitt som begynner med, det er da jeg synes det blir litt hult når jeg hører denne, at dette er folkets lov. La meg gå tilbake til Carsten Smith, som senere sier, men hvis domstolen er voktere, hvem vokter vokterne? Altså, dette er de inne på. De vet at de bandt seg til masten. Så går jeg til side 321. Så jeg fortsetter da med å påvise dette forslitte uttrykket og binde seg til masten. Der Tetzschner igjen, annen spalte, høyre spalte. Litt ned for øverst begynner med formålet. Skal vi se annen spalte? Ja, høyre spalte. Ja, 5 centimeter ned. Formålet med grunnlovfesting. Side 321. 321, skal vi se. Der har vi, der er det en setning som begynner med tradisjonelt har dette vært kirken og kongen, men etter hvert har sentralforvaltningen overtatt rollen. Ja, det er mitt. Og så kommer formålet med grunnlovfesting av rettigheter er å ta visse temaer ut av den politiske debatten, hvor poenget er at staten skal være avskåret fra å foreta visse interesseavveininger staten eller fellesskapet ikke skal tillates å foreta. Så er det en liten replikk på side 325 jeg gjerne vil ta med. Der har vi representanten Stefan Heggelund. Han begynner nederst på venstre spalte. Han er fra høyre. Og så tar jeg med hans siste biten av hans innlegg, som er i høyre spalte, siste avsnitt. Dersom vi tar ØSK-rettighetene i grunnloven, innfører vi et annet rettighetsbegrep enn det som allerede står der. For min del, meg personlig, gjelder det alle ØSK-rettighetene, og det betyr at jeg kommer til å stemme mot samtlige. Men han stemte altså for 112. Så han kategoriserte ikke dem som de han ville stemme mot. På side 336 så begynner da voteringen, og det er ganske mye de voterer over. Og på side 340. Så ser vi videre var innstilt i andre spalte, bokstav H. Nåværende 110b blir nytt 112 i kapittel T og kapittel E og skal lyde. Og så kommer presidenten, hele komiteen med unntak av Fremskrittspartiet står bak innstilling, votering. Og da blir 112 vedtatt. Stortinget var altså helt bevisst at de fastsette en skranke, en grense som domstolene kan anvende, men de ga få holdepunkter for hvordan denne grensen skal trekkes. Og det er kanskje ikke så rart når det handler om miljø, for det må da nødvendigvis trekkes basert på miljøkunnskap. Da er jeg kommet til punkt
6-5. Om formål. Altså, formålet med 112 er jo på mange måter innlysende, så har jeg ikke tenkt å si veldig mye om det, selv om man kunne tenke seg at, eller formålet er jo sentralt da, ved tolkning, når man har, særlig når man har lite andre kilder. Men utvalget pekte altså på klimautfordringene, og globale miljøproblemer ble spesifikt nevnt. Det er ingen i Stortinget som har tatt noen slags form for avstand fra det. Formålet går også tilbake da til Brundtland-kommisjonen, og EMK har også vært nevnt i utvalgets redegjørelse for hvorfor de trekker dette inn i kapittel 1. Da har jeg kommet til punkt 6 om rettspraksis, og det har vi jo hørt allerede innledningsvis at det er ingen rettspraksis som hjelper oss her. Den referansen som står der er til der hvor utvalget gjorde en gjennomgang av gjeldende rett og sier på mange måter det samme, og sier at de finner 13 høyesterettsdommer der 110b var nevnt. Det har ikke kommet noen nye, og det er ingen som egentlig tar stilling til det spørsmålet vi her står overfor. Den neste henvisningen er til en avgjørelse fra Borgarting, og det er ikke viktig å slå på den heller. Det eneste poenget med den er at man ser at domstolen aktivt bruker forskjellen i formuleringen i 110 om retten til arbeid, og 110b, som dette var fra 95, og påpeker at det er to forskjellige typer formuleringer, og derfor så førte ikke anførselen om 110 og retten til arbeid fram i det tilfellet. Det har jo ikke egentlig noen overføringsverdi, bortsett fra at man ser at de bruker ordlyden aktivt. Da skal jeg gå litt inn på juridisk teori. Bugge, altså professor Bugge, han har jo den som har skrevet mest, så vidt jeg vet, om miljørett. Han har skrevet lærebok i miljøforvaltningsrett, og det ligger i juridisk utdrag side 463. Nei, det må ha vært en feil henvisning. Det må være juridisk utdrag 2. Ja, annet juridisk utdrag. Dette er da fra læreboken i miljøforvaltningsrett, og vi ser at han har et kapittel 5-4 om grunnlovens 112. Dette er da fra 2015, denne boken. Jeg leser fra annet avsnitt under den overskriften. Hvilket innhold har denne grunnlovsbestemmelsen, og hvilken rettslig betydning skal den tillegges? Det kan først konstateres at bestemmelsen uttrykkelig slår fast både rettigheter for borgerne og plikter for staten. Rettigheten er av både materiell og prosessuell art. Formålet med de prosessuelle rettighetene i bestemmelsens annet ledd er å bidra til å oppfylle de materielle rettighetene i første ledd. Det var jeg inne på ved ordlydsfortolkningen. Det er viktig å være klar over at rettighetene for borgerne vil innebære plikter også for andre enn offentlige myndigheter. Det vil være nødvendig at privat miljøskadelig virksomhet reguleres og må foreta nærmere utredninger og så videre. Så går jeg til neste side, nesten nederst på side 464. Der drøfter han 110b i avsnittet som begynner med spørsmålet. Spørsmålet er så hvilket nærmere rettslig betydning bestemmelsen i første og annet ledd er ment å ha. Skal vi forholde oss til forarbeiden og debatten i Stortinget 1992? Er det ikke tvil om at flertallet i Stortinget ønsket noe mer enn en ren politisk programerklæring?
Men samtidig ønsket ikke Stortinget en grunnlovsregel om miljø som borgerne kan bygge bestemte rettskrav på, og som eventuelt kan håndheves gjennom søksmål for domstolene uten hensyn til lovgivning. Løsningen på dette dilemmaet ble bestemmelsens tredje ledd. Så går jeg til neste side, annet avsnitt. Ved grunnlovsendringene i 2014 ble ordlyden skjerpet. Nå lyder teksten, statens myndigheter skal iverksette tiltak som gjennomfører disse grunnsetningene. Den er i samsvar med det forslaget som ble lagt fram av utvalget som utredde styrking av menneskerettighetsvern i grunnloven. I sin utredning peker utvalget på de store miljøutfordringene menneskeheten står overfor i fremtiden, både globalt og nasjonalt. Så går jeg til neste side, bestemmelsens rettslige betydning. 5.4.2.1, bestemmelsens betydning for staten som lovgiver og forvaltningsmyndighet. Etter endringen i bestemmelsen tredje ledd og Stortingets uttalelser i den forbindelse, er det neppe lenger tvil om at paragraf 112 er en selvstendig rettighets- og pliktbestemmelse som om nødvendig kan håndheves ved hjelp av domstolene. Den er for det første en skranke for statens myndighetsutøvelse ved at det ikke kan treffes vedtak som innebærer at rettighetene i første eller andre ledd brytes, altså en avståelsesplikt. For det andre innebærer den en handleplikt for staten til å treffe de tiltak som er nødvendige for å oppfylle første og annet ledd, slik det nå er sagt uttrykkelig i tredje ledd. Han ser heller da ikke noen motsetning mellom en rettighet i første ledd og en handleplikt i tredje ledd. Så går jeg til siste avsnitt på den siden. Den første typen, altså typen i hvilken betydning kan 112 få, den første typen følger av grunnlovens paragraf 112 er en rettslig skranke ved å sette krav til forvaltningen ved avgjørelse av enkeltsaker. Første ledd innebærer at miljøhensyn på kort og lang sikt er pliktige hensyn når det treffes vedtak som har miljøkonsekvenser, og de skal gi den vekt ved avveiningen mot andre mål og hensyn som er nødvendig for at rettighetene oppfylles. Dette må gjelde uavhengig av om det er uttrykkelig krav om dette i vedkommende lovtekst. Denne betydningen har bestemmelsen på tvers av lovgivningen, og den understøtter dermed sterkt integrasjonsprinsippet om at miljøhensyn er relevant og pliktig hensyn i alle saker. Neste side, øverst, dersom statens myndigheter treffer vedtak som innebærer at rettighetene i første eller annet ledd brytes, kan domstolene kjenne vedtaket ugyldig som grunnlovsstridig. Eksempler på slike vedtak kan være at det gis tillatelse til en forurensende virksomhet som medfører at mennesker i nærmiljø påføres helsefare eller åpnes for et større naturinngrep som fører til at en truet art blir utryddet eller alvorlig svekket eller øker risikoen for dette. Altså risikoøkningen er i seg selv et moment. Er vedtaket en nødvendig konsekvens av lovgivningen, vil også denne i praksis måtte settes til side. Det er hittil høsten 2014 ingen eksempler på at Høyesterett har satt et vedtak til side som stridende mot 110b-112, men den er brukt som tolkningsmoment. Så går jeg til fjerde hele avsnitt på den siden. Treffes et vedtak med store miljøkonsekvenser uten at disse er grundig vurdert, er det grunnlag for å kjenne det ugyldig, fordi paragraf 112 annet ledd er brudd. Dette er altså saksbehandling, men siden vi er her. Om det ikke allerede følger av andre regler om konsekvensutredning. Det samme gjelder hvis en borger nektes informasjon om miljøtilstanden. Det vi ser der er at Bugge mener da at 112 annet ledd supplerer regler om konsekvensutredninger. Det andre grunnlaget for å bringe en sak inn for domstolene foreligger dersom statens myndigheter viser passivitet og unnlater å gi nødvendige regler. Han har da påpekt to forskjellige grunnlag for å gå til søksmål mot staten om brudd på 112. Det første er, som vi har gjort, krav om at enkeltvedtak kjennes ugyldig. Og det andre er det han akkurat er inne på, som jeg nettopp leste. Det må jo være en fastsettelsesdom som krever at staten gjør noe mer. Og Bugge ser ingen motsetning mellom disse to funksjonene av 112. Og nå snakker jeg meg helt varm her, så nå må jeg se hvor jeg er. Ja. Han peker altså på to funksjoner, har jeg skrevet i disposisjonen. Overprøving av forvaltningsvedtak
og to passivitet, det vil være fastsettelsesøksmål. Dette er forholdet mellom første og annet ledd. Første ledd gir grunnlag for ugyldighetssøksmål. Tredje ledd er selvfølgelig en plikt, men kan også gi da grunnlag for fastsettelsesøksmål. Jeg har lurt på om det da i så fall skulle vært mot Miljøverndepartementet, men det er jeg usikker på. Om det da ville vært staten ved Miljøverndepartementet, men det viser jo litt av dilemma, ikke sant? Det er to forskjellige departementer her, og man kan lure på om de klarer å avveie de forskjellige hensynene som hører inn under hvert departement. Skal vi se. Ja. Søksmålet her, jeg oppfattet det sånn i alle fall, at det er anført at det er i første rekke grunnlovens 112 første ledd som er brutt. Det er det. Ja. Men staten bruker jo mye tid på tredje ledd, ja. Så jeg prøver da å forklare hvordan vi ser at både første og tredje ledd har hver sin funksjon. Mm. Forstått det slik fra staten, at det er i hvert fall slik jeg forstår det, at det anføres at det er liksom tredje ledd som er bestemmelsen, og første ledd skal være en grunnsetning som sier noe om hvordan plikten etter tredje ledd skal fastsettes. Og her finner jeg da støtte hos Bugge for å si at de har to forskjellige funksjoner, og slik henger dette sammen. Skjønner. Men de eksemplene Bugge trekker frem, de er fra annet ledd og tredje ledd. Er det det du nettopp leste? Ja, han er jo innom første ledd, nederst på side 466 da. Eller det er den han begynner med? Ja. Skjønner. Så det er veldig mye teori man kan trekke fram, men vi gjør et utvalg. Altså det er jo litt begrenset hvor mye gjennomslag alle varianter av teori kan ha. Fleischer, jeg vil bare påpeke at Carl August Fleischer, han har hatt dette synet på tilsvarende syn som Bugge gjør gjeldende knyttet til 112, det har han hatt også på 110b. Og det er tatt med noe fra Fleischers lærebok i miljøforvaltningsrett, som ligger da på side 107 i juridisk utdrag nummer 3. Og så er det en omfattende artikkel i TFR, som ligger i juridisk utdrag side 911, og det må jo da være bind 3. Jeg tror det er i bind 2, ja. Ja. Det er det. Jeg skal til side 911, og dette er da en artikkel i TFR. Dette var også opprinnelig en masteravhandling, som senere, ja det fremgår for så vidt, på side 894, tidsskrift for rettsvitenskap, en standardtilnærming til grunnlovens paragraf 112, Gøran Østermann Tengs. Og så fremgår det jo da at master i rettsvitenskap under navnet hans. Men altså blir trykt i TFR. Jeg tar egentlig bare med meg konklusjonen på side 911, annet avsnitt, som begynner i høyre, og så begynner med det setningen som heter konsekvensen av at. Er det midt inn i avsnittet? Ja, ja, miljø- og ressurslovgivningen, og så kommer det konsekvensen av at paragraf 112 tredje ledd pålegger myndighetene å operasjonalisere første ledd, må da være at første ledd kan komme direkte til anvendelse på områder der myndighetene ikke følger opp denne plikten til å sørge for hver enkelts rett til
miljøkvaliteter, og der miljøtilstanden truer rettighetene etter første ledd. Det vil da kunne gi domstolen en mer framtredende rolle i den nærmere operasjonaliseringen av første ledd. Dette må gjelde på selvstendig grunnlag, uavhengig av hjemler i eksisterende lovverk, der myndighetenes tiltak er utilstrekkelige, eller ved at forvaltningen har unnlatt å bruke sine fullmakter, eller det mer praktiske tilfellet, der myndighetene iverksetter inngrep i strid med miljøbestemmelsen, som vi mener dette er. Paragraf 112 er en overordnet lex superior styringsbestemmelse for all myndighetsutøvelse med betydning på tvers av sektorer og forvaltningsnivåer. Og der lurte jeg på om vi kunne ta en liten pause. Ja, det passer fint det. Da tar vi 3 kvarters lunsj. Da møtes vi igjen 12:45. Takk.